Hallo YouTube, det her er Vengot på VNG TV. Og som du kanskje hører så har jeg fått meg ny mikrofon i dag. Jeg lagde en Hearthstone-video mens jeg brukte den mikrofonen her. Men det var noe feil med innstillingene på støy... det som støyfiltret på mikrofonen. Så lyden forsvant rett og slett litt innimellom når jeg pratet. Jeg kommer til å laste opp den videoen uansett. Så for de som vil se på den, og så... Ja. Det gikk ikke så veldig bra, eller jeg tapte en del og vant litt. Men... ja, vi ses der!